til sommeren 2020, og i den anledning så har vi laget en knakende god låt, og vi skal spørre Rune på butikken. Hvordan går det, Rune? Nei, det går rett utrolig flott, altså. Nå ser vi frem til sommer og sol og masse kunder. Ja, det flott, Rune. Og Tore, hva sier du? Nei, jeg hopper på masse nakne dame og ja, ja. Velkommen til en skikkelig sommerrus. Vi sitter og eter lekse og drikker sitronbrus. Senere skal vi alle kose oss med god grillmat. Koteletter, pølser og masse god salat. Vi må legge oss veldig tidlig. For søndag klokka 11 må vi være allsidig. Kollektbøssa må være polert og fin. Når vi skal smake på verdens beste vin. Jeg har ikke tid til å reise på stråmodig. Da fest bort i gata vår. Og nå alle damene samlet i en herlig hyggelig kveld. Og da mange som vil være med. Som har sol og himmel og fred. Og da godt at øl i helde seg i sykken når vi kjem. Da grillen blir varm og vi klar for å legge på litt pølser, og Torstein, legg på pølsene. Ja, altså, jeg har kjøpt en sånn grillpølse med 10 stykker i øret. Men jeg får ikke det helt til å steke, helt gjør noe, altså. Gjør jeg ikke. Rambo kniva og nakne dame. Ja, dette er jo noe vi absolutt må ha med. Basseng, party og all inclusive. Dette er ikke festen for deg som har hiv. Vi skulle ha hatt et kvinnfolk fra Jamaica. På kanten av bassenget kunne vi ha satt og leika. Det er vel bare best å gi seg nå. Før det blir masse slåsting og masse vis av blod. Det var ikke tid til å reise på stormen. Sommeren er høytid for fest og sol. Men mer hektisk på Vik lensmannskontor. Mykje bråk og anmeldte saker. Vi har ikke tid å sitte inne og ete kake. Vi eier gatene med en flott BMW. Hvis ikke du snill, må vi nok ta deg med. Du må lære deg alle paragrafer. Ellers så du nødt til å bli straffet. Det var ikke tid til å reise på strålen. Yeah.